De symptomene som har påvirket mitt arbeidsliv mest, for det første har det vært fatigue. Den følelsen av å ikke ha like mye energi som jeg har hatt tidligere, som gjør at man da ikke har den samme arbeidskapasiteten, ikke kan stå i ting over lang tid, men trenger mer jevnlig hvile, og ikke kan ha så lange dager. Og så har det vært symptomene av multitasking. Her på jobben så har det vært masse multitasking tidligere. Ting har gått i et veldig høyt tempo, og da har det vært sånn at jeg har sittet sammen med en pasient, telefonen ringer, det er noen som banker på døren, og man må gå inn og ut av situasjoner og gjøre flere ting samtidig. Og det er noe som tidligere ikke skapte stress for meg. Det var bare noe som jeg veldig godt trivdes med og likte. Men det er noe som har blitt utfordrende for meg nå, og som gjør at jeg må gjøre én ting av gangen. Jeg må enten sitte og prate med den pasienten, eller så må jeg da sitte i den telefonen, eller svare noen på døren. Og jeg kan ikke bare hoppe like lett inn og ut av disse rollene som jeg kunne tidligere. En annen ting som jeg har merket er det her med finmotorikk og bruk av datamaskin og skriving. Både skrive for hånd, på timekort til pasientene. Noen ganger så er det så vanskelig at jeg ikke kan skrive på timekortet. Men da har jeg funksjonsassistenten min, så kan jeg gjøre det. Og all den skrivingen inn på dataen også har vært veldig utfordrende for meg med hensyn til finmotorikken. Jeg kan bli veldig sliten. Og har ikke den kapasiteten jeg hadde tidligere. Jeg føler at jeg er rett og slett ikke i stand til å levere slik jeg bør gjøres hvis jeg skal fortsette den jobben jeg har nå. Man blir jo litt mindre bevegelig etter hvert, og det har også fått som konsekvens, eller har en viss betydning for ivaretakelse av jobben. Parkinson påvirker jo arbeidssituasjonen min, fordi at når jeg skal undervise, så må jeg være i form. Så det betyr veldig mye hvile før jeg er i jobb, og jeg må være godt forberedt. Altså, jeg merket først og fremst at jeg sov veldig dårlig om nettene, og kom på jobb og var veldig trøtt, liksom. Og tenkte, hvordan skal dette her gå? For at jeg følte meg jo på en måte veldig uskyldig, for jeg la meg jo tidlig sånn det skulle være opplagt, og likevel så jeg bare 2 timer, mange netter, kanskje 2-3 timer hver natt, 4 netter etter hverandre. Og da blir du jo veldig sliten og lite opplagt. Og jeg følte meg jo veldig... Jeg følte at jeg gjorde så godt jeg kunne, men det var på en måte ikke godt nok, da. Sånn at... Det var en tøff periode, synes jeg. Den typisk dag er at i departementet er vi glad i å gå i møter. Det var i hvert fall det før koronaen kom. Og da kan jeg sitte i møter og så høre en lang rekke med argumenter om en sak fra den andre møteparten, for eksempel fra et annet departement. Og når jeg da skal argumentere mot det, så slutter argumentene, eller hjernen min, å mate signaler og mate meg med argumenter. Jeg går rett og slett, kjører meg fast, går tom. Og blir sittende uten noe mer å si midt i en argumentasjonsrekke, og det er nok så pinlig for meg og pinlig for arbeidsgiver. Men det er jo også godt at arbeidsgiveren min vet hva som skjer og hvorfor dette skjer. Så jeg har begynt mange møter i min profesjonelle karriere nå de siste årene med å fortelle hva som er, at jeg har den utfordringen jeg har, og at det er også til eksterne møtedeltakere, sånn at man er kjent med situasjonen min, derfor at det gjør meg mye tryggere på. Da kan jeg føle at jeg kan være som jeg er, da, uten å prøve å kjempe mot at jeg viser at jeg er Parkinson.